Copyright penguinaudiobook.com. Hei, jeg har en resept fra legen min. Ja da, la meg se det. Dette er for hostemedisin og smertelindring. Hvor mange ganger om dagen bør jeg ta hostemedisinen? Ta det 3 ganger om dagen, etter måltider. En skje hver gang. Og smertestillende piller? Jeg har også et mageproblem. Ta pillene med mat så det ikke plager magen din. 2 piller, 2 ganger om dagen. Takk. Hvor mye koster det hele? $15 totalt. Bli snart frisk. Hei, jeg har en resept fra legen min. Ja da, la meg se det. Dette er for hostemedisin og smertelindring. Hvor mange ganger om dagen bør jeg ta hostemedisinen? Ta det 3 ganger om dagen, etter måltider. En skje hver gang. Og smertestillende piller? Jeg har også et mageproblem. Ta pillene med mat så det ikke plager magen din. 2 piller, 2 ganger om dagen. Takk. Hvor mye koster det hele? $15 totalt. Bli snart frisk. Hei, jeg vil sende denne pakken til Spania. Vennligst legg den på vekten. Den veier 2 kilo. Hvor lang tid vil det ta å ankomme? Standardfrakt tar 7 til 10 dager. Ekspress tar 3 dager. Jeg skal si det uttrykkelig. Det er en bursdagsgave. Vil du legge til sporing? Det koster $2 ekstra. Ja, vær så snill. Jeg vil sørge for at den kommer trygt frem. Det vil være $18. Her er kvitteringen og sporingsnummeret ditt. Hei, jeg vil sende denne pakken til Spania. Vennligst legg den på vekten. Den veier 2 kilo. Hvor lang tid vil det ta å ankomme? Standardfrakt tar 7 til 10 dager. Ekspress tar 3 dager. Jeg skal si det uttrykkelig. Det er en bursdagsgave. Vil du legge til sporing? Det koster $2 ekstra. Ja, vær så snill. Jeg vil sørge for at den kommer trygt frem. Det vil være $18. Her er kvitteringen og sporingsnummeret ditt. Unnskyld meg, er denne maskinen gratis? Ja, du kan bruke den. Hvor mye koster en vask? Det koster $3. Hvor legger jeg vaskemiddelet? Legg den i den lille skuffen til venstre. Hvor lang tid tar det? Omtrent 30 minutter. Er det en tørketrommel? Ja, tørketrommelene er ved vinduet. Unnskyld meg, er denne maskinen gratis? Ja, du kan bruke den.
Hvor mye koster en vask? Det koster $3. Hvor legger jeg vaskemiddelet? Legg den i den lille skuffen til venstre. Hvor lang tid tar det? Omtrent 30 minutter. Er det en tørketrommel? Ja, tørketrommelene er ved vinduet. Hallo? Hallo? Jeg har en pakke til deg. Takk. Hva heter du? Jeg er fra leveringsselskapet. Trenger du ID-en min? Ja, vær så snill. Boksen er til eien. Her er ID-en min. Takk. Er navnet riktig? Ja, det er meg. Vennligst signe her på skjermen. OK. Med fingeren min. Ja, fingeren din er fin. Er boksen tung? Nei, den er veldig lett. Tusen takk. Du er velkommen. Ha en god dag. Hallo? Hallo? Jeg har en pakke til deg. Takk. Hva heter du? Jeg er fra leveringsselskapet. Trenger du ID-en min? Ja, vær så snill. Boksen er til eien. Her er ID-en min. Takk. Er navnet riktig? Ja, det er meg. Vennligst signe her på skjermen. OK. Med fingeren min. Ja, fingeren din er fin. Er boksen tung? Nei, den er veldig lett. Tusen takk. Du er velkommen. Ha en god dag. God morgen. Hvor mye koster appelsinene? De koster $2 kiloen. Er de søte? Ja, veldig søt og frisk. Jeg tar en kilo, takk. Trenger du noe annet? Ja, 3 tomater og noen gulrøtter. Her er du. Det er $6 totalt. Kan jeg betale med kort? Ja, kortet er greit. Takk. God morgen. Hvor mye koster appelsinene? De koster $2 kiloen. Er de søte? Ja, veldig søt og frisk. Jeg tar en kilo, takk. Trenger du noe annet? Ja, 3 tomater og noen gulrøtter. Her er du. Det er $6 totalt.
Kan jeg betale med kort? Ja, kortet er greit. Takk. Hei, jeg vil gjerne returnere denne skjorten. Har du kvitteringen? Ja, den er i posen. Var det et problem med størrelsen? Ja, den er for liten for meg. Vi kan bytte den eller gi deg en refusjon. En refusjon til kortet mitt, takk. Ikke noe problem. Det vil ta noen minutter. Kan jeg bytte den til en større størrelse i stedet? Ja, la meg sjekke aksjen for deg. Hvis det er mulig, vil jeg gjerne ha blåfargen. Gode nyheter. Vi har en i blått, størrelse medium. Hei, jeg vil gjerne returnere denne skjorten. Har du kvitteringen? Ja, den er i posen. Var det et problem med størrelsen? Ja, den er for liten for meg. Vi kan bytte den eller gi deg en refusjon. En refusjon til kortet mitt, takk. Ikke noe problem. Det vil ta noen minutter. Kan jeg bytte den til en større størrelse i stedet? Ja, la meg sjekke aksjen for deg. Hvis det er mulig, vil jeg gjerne ha blåfargen. Gode nyheter. Vi har en i blått, størrelse medium.